Mellomalderen i Norge tok til da vikingtoget tok slutt og kristendommen ble innført i landet. Det skjedde rundt år 1050. Mellomalderen i Norge deler vi i tre deler. Tidlig mellomalder, høgmellomalder og senmellomalder. De aller fleste som levde i mellomalder var bønder, men utover i mellomalderen vokste byene og det ble stadig flere mennesker som bodde der. I mellomalderen ble det skomakeryrket som var det største og viktigste håndverket i byene. Året etter at Olav den hellige døde på Stiklestad, var han erklært hellig på grunn av de undrene som hadde hendt med liket hans. Mange trodde at det måtte være Gud som sto bak dette, så de bygde en kirke oppå graven. Mariekirken i Bergen ligger i Dreggen i Bergen. Den ble bygd i 1180 og utvidet i 1198. Mariekirken har to vesthorn. Mariekirken er ikke i bruk nå til dags fordi den pusses opp. Prekestolen i Mariekirken er hollandsk. Det var i middelalderen at klostrene dukket opp. Klostrene hadde en stor betydning i lokalmiljøet i middelalderen, og aktiviteten i klostrene resulterte blant annet i flere viktige oppfinnelser. Prester var lettere å skille fra vanlige mennesker, for det gikk annerledes. De var også nesten helt barbert på hovedet, og de hadde heller ikke lov til å gifte seg.